Oh, Jesus Christ. Hallo! I dag tenkte jeg at jeg kunne snakke om litt sånn alternative måter å komme inn på ingeniørstudier på. For det er basically det jeg gjorde, for jeg manglet realfagskompetanse. Så jeg har nevnt det litt før i videoer at jeg har gått TRESS, og det er sikkert veldig mange som bare sånn, hva er TRESS? Så tresemesterordningen TRESS er basically for deg som mangler realfagskompetanse, R1, R2 eller fysikk 1, eller en blanding av det, og som har generell studiekompetanse og har lyst til å gå ingeniørfag. Så det jeg gjorde var at nå i vår så tok jeg da R1-eksamen, og så søkte jeg meg da inn på tresemesterordningen her i Grimstad på dataingeniør. Og så skrev jeg da at jeg ønsket å få fritak for R1, men det trengte jeg tydeligvis ikke gjøre, for det kom i systemet allikevel. Så det jeg gjør nå er at jeg tar R2 og fysikk 1 samtidig som jeg går dataingeniør. Så det siste innlevering har jeg nå, og det er basically det jeg har satt og stresset med. Så jeg får videoen litt forsinket, så jeg sitter med min rosa kalkulator som egentlig er litt for dårlig. Og så har jeg på med sånn integraler og sånne ting. Veldig spennende. Og så er det det som kalles Y-veien, som også er veldig populært å søke via. Og da er det at du søker via opptak med fagbrev. Så hvis du har for eksempel relevant fagbrev fra yrkesfaglig videregående skole og ett års relevant praksis, så kan du da, og du mangler generell studiekompetanse, så kan du da søke via Y-veien. Og da kan du søke om opptak til ingeniørutdanningen etter Y-veien-modellen. Og du rangeres først etter karakterpoeng fra VG1 og VG2, og så får du tilleggspoeng, eller 3 tilleggspoeng hvis du har bestått meget godt på fagbreven. Og du får i tillegg 2 kvinnepoeng da, hvis du søker på sånne ingeniørutdanninger, sånn som data. Men ja, så basically så starter tresemesterordningen og Y-veien med at du tar da, hvis du mangler R1, så starter det med et sånn sommerkurs, hvor du da tar det som heter matematikk oppgradering 1 eller noe sånt. Og så hvor du da, hvis du består det, etter 2-6 ukers kurs eller noe sånt, ikke ta meg på det. Og så går du videre til når du starter på universitetet, så tar du matematikk oppgradering 2, som tilsvarer R2, og det er det jeg holder på med nå. Og så får du 3 prøver, eller innleveringer og prøver, og så skal du ha så mye riktig for å kunne komme videre. Og så, det er i første semester, og så i andre semester, så får du fysikk. Så nå, etter jul, så skal jeg ha fysikk da. Og så nå, rett etter jeg er ferdig med denne matten, oppgradering 2, så skal jeg begynne på matematikk 1. Så de som går trist blir da litt forsinket i forhold til oppstarten til matematikk 1. Men vi får tid til å ta igjen de andre, og vi får ekstra timer i uka. Så de som går vanlig dataingeniør, de har 4 timer matte i uka, mens vi har 6 timer matte i uka. Så tenkte jeg at jeg kunne fortelle litt om ja, hvorfor jeg valgte data, og ja. Jeg synes data virker veldig interessant, og jeg har egentlig likt data og alt sånt det, siden jeg var liten. Men jeg har alltid tenkt sånn, nei, jeg kan ikke søke fordi at det vil bli for vanskelig, og det er så mye matematikk, og det kommer ikke til å gå, rett og slett. Og jeg tror det er veldig mange som sier dette til seg selv, og velger derfor å ikke ta den utfordringen med å søke seg inn på data, og spesielt kanskje jenter, jeg vet ikke om man har litt sånn dårligere selvtillit når det kommer til sånn utfordringer, når det kommer til, ja, veldig mannsdominerte studier, jeg vet ikke, men jeg vet hvertfall at jeg var dritnervøs før jeg skulle komme her på data. Det som er litt morsomt er at jeg egentlig har så å si strøket i all form for matematikk før jeg kom her. Så når jeg gikk på videregående, så hadde jeg da T-matte i VG1, og da fikk jeg 2 år på eksamen. Og så valgte jeg selvfølgelig og tenkte sånn, åja nei, for det kommer til å gå så mye bedre neste år. Så da valgte jeg å ta S1, ikke sant? Valgte ikke å gå P.
Så da strøyker jeg glatt på eksamen i S1. Og det skjedde var at jeg fikk jo ikke karakter fra videregående. Så jeg har basically, jeg er født i 96. Så jeg har gått uten vitnemål i ja, alt for mange år. Veldig mange år. Jeg bestemte meg nå i år å se på muligheter innenfor ja, eller egentlig i fjor da. I fjor vinter faktisk, rundt juletider. Det var så sent. Og da så jeg muligheten med at jeg kunne ta R1. I know. Hvorfor skal en person som har strøket i all form for matematikk ta realfag? Men jeg tenkte sånn, Ylva, du er god i matte. Du bare vet det ikke nå. Fordi hvis du gir deg selv sånn falsk selvtillit, så blir det sant, ikke sant? Ja? Så det jeg gjorde da var at jeg søkte meg inn på Solans, og jeg begynte å ta R1, og så begynte jeg å se på, ok, men hva skal jeg gå på universitetet? Fordi de tingene jeg har lyst til å gå, hadde alt for høyt snitt. Og i tillegg så trengte man realfagskompetanse, og det var ikke måte på hva du trengte liksom av fysikk, kjemi, kjemi 1, kjemi 2, R1, R2, det var masse. Og det var da jeg var så heldig å komme inn på en sånn nettside, og det tok ganske lang tid. Det var ikke veldig lett informasjon å finne, og det var nettopp om tresemesterordningen. Og derfor jeg synes dette var kanskje en ganske bra video å lage, i form av at flere folk får vite at det er muligheter for deg, selv om at du har generelt studiekompetanse. Og så da tar jeg da R1, og jeg har bare ett mål for øyet, og det er å basically bestå. Fordi jeg hadde såpass høyt snitt fra før av at hvis jeg bestod, så kom jeg til å komme inn i form av de snittene som hadde vært de tidligere årene. Og det klarte jeg med glans, og da var det sånn, ok. Vi skal til Grimstad! Og grunnen til at jeg valgte Grimstad var jo selvfølgelig for at de hadde tresemesterordningen. Jeg tror den andre som hadde tresemesterordningen er NTNU eller noe sånt. Men jeg vet ikke om de har for data. Det er ikke alle som har for data, ser du. Så jeg søkte basically bare i Grimstad. Og så søkte jeg på noen andre greier på ordinært opptak eller gjennom det vanlige sånn systemet. Fordi når du skal søke tresemesterordningen på Universitetet i Agder, så må du søke lokalt opptak. Så dermed søker du direkte til skolen, og det går helt fint. Det er ikke veldig vanskelig. Og hvis jeg klarer det, så klarer alle det. Trust me. Og da kom jeg inn, og da bøtte jeg opp på skolen, og første uke så var det jo fadderuke. Men jeg skjønte det ble så mye fadderuke, fordi vi begynte å fadde meg med skoleprosjekter i løpet av første uke. Og jeg holdt på å tisse på meg. Altså, no joke. Jeg synes det var dritskummelt, vi hadde masse informasjon, og det var liksom, det var sånn basically, to sekunder. Det var som å få operativsystemet og boka lempa i fanget ditt, og bare, vær så god, nå er vi klart, nå skal vi begynne her, ja. Og det var liksom, det var så mye informasjon på en uke, og jeg bare, dette kommer ikke til å gå. Jeg holdt liksom på, jeg kødde ikke hvilepulsen min i løpet av den første uka. Jeg har dette på Fitbit. Gikk opp til 76 slag i minuttet. Det var hvilepulsen min. Hvilepulsen min nå ligger på 61. Så du kan tenke deg hvor stresset jeg var. Altså, det der var helt insane. Men så har de et veldig fint opplegg her på Universitetet i Agder. Og det er fysecoach. Eller fyse. Og det står basically for First Year Study Environment. Og det er når du kommer inn her, du er helt grønn, du er en ny student, så blir du satt i grupper. Altså folk blir tvunget til å sosialisere med deg, thank God. Og du får en coach som skal hjelpe deg gjennom ditt første år på universitetet. Og jeg bare sånn, dette er faktisk litt genialt. For da kommer du i kontakt med andre. Du kan samarbeide med andre. Det er lett å danne grupper, og det var liksom, det synes jeg var veldig greit. Og da er det sånn at hver uke så har vi et fysemøte. Kommer møte med fysecoachen vår. Jeg har en som heter Shad. Jeg kaller han Shad.
og kommer gå gjennom ting som vi synes vanskelig, eller som grupper spesielt har lyst til å ha fokus på denne uka. Så for eksempel denne uka så hadde vi om matematikk 1-oppgaven, eller prosjektet som vi kommer til å få. Forrige uke så hadde vi om programmering. Og sånn går det alltid alt i forhold til hva folk har lyst til å fokusere på. Og i tillegg, i løpet av de første ukene, så leverer du en sånn plan for uken, og en sånn refleksjon over siste uke. Og da kan du basically snakke om, ja, hvordan gikk det denne uken? Gikk det drit? Hvis alt gikk til helvete, og du liksom, motivasjonen ligger på null, så kan du basically si fra om det, og fysikoachen din kommer til å bli oppmerksom på det, og kan rett og slett gjøre noe med det, i stedet for at du bare føler at du ikke får til noe, du er ikke der sosialt, alt bare går til helvete, og så blir du heller dratt inn på en måte, og ja, du får liksom hjelp. Så jeg synes det hjelper meg veldig mye, og jeg gjør jo enda, jeg har ikke mye kastet ut enda, så det er ganske amazing. Og det som også er veldig fint, er at i løpet av første året så har du veldig mye sånn gruppeprosjekter, og gruppeprosjekter kan høres dritskummelt ut for folk som ikke liker å jobbe i gruppe, men det gir en veldig flott mulighet til å bli kjent med dine medstudenter, og du blir liksom tvunget til å bli sosialisert da. Og det jeg synes har gått veldig greit. Jeg synes den gruppa jeg har fått i for eksempel matematikk, som jeg hadde dannet, var kjempekjekk. Og det gjør at du rett og slett, ja, du blir kjent med folk da. Så ja, om du har en drøm til å begynne å studere noe, spesielt som har med sånn ingeniørrelaterte ting, og du rett og slett du har tenkt at nei, kanskje det er på grunn av jeg mangler det og det faget, og du har generelt studiekompetanse, eller du har for eksempel tatt IKT-fag på videregående yrkesvei, og så har du for eksempel jobbet i bedrift bittelitt, så har du faktisk en mulighet til å komme inn på for eksempel dataingeniør, mekatronikk, og så videre. Og det er liksom, det er ikke sånn at du bare blir kastet rett ut i det. Du får faktisk hjelp, og til nå så synes jeg det er veldig givende å gå på universitetet. Det er, altså jeg skal ikke lyge, det er mye jobb. Og det spørs litt hva linje du velger også. Men på data så er det en del jobbing, men liker du datamaskiner og så videre, så er det gøy. Og det som er tingen er at du har liksom gått over 100 andre som er akkurat samme situasjonsteg, og så er det de som går i andre klasse, og de som går i tredje klasse, som akkurat vært i samme båt som deg, og hvis du da går og finner de og spør om hjelp, så er det sånn, vil de mer enn gjerne hjelpe deg? Skal man bli med på idretter? Sånn som jeg så har blitt med på et volleyballlag. Så det er mye muligheter, og ja. Kom deg på universitetet om det er det du har lyst til. Men I need to get back to work, y'all. Ha det! Og vent. Husk å subscribe.